Da får vi Erik By fra Avinor, og det skal jo passe veldig godt inn etter Silje sitt, eller Ingvild sitt, sitt foredrag. Vær så god. Takk. Ja, jeg har fått denne overskriften. Jeg heter da Erik By, jobber som fagsjef i Avinor, og er da ansvarlig for den elektriske infrastrukturen rundt på våre lufthavner. Er det noe jeg ikke kan her nå? Der. Sånn! Vi har da eierskap av 44 lufthavner rundt omkring i hele Norge. Fra Oslo, som er den desidert største, og opp til Svalbard. Vi har mye i Nord-Norge, som dere ser, og mye på Vestlandet. Så har vi en målsetning om at Avinors egen drift skal være 100% fossilfri innen 2030. Og hva innebærer det? Her er det da bildet av en elektrisk buss som vi har kjøpt 8 stykker av. Vi har 4 på OSL, og så har vi 2 på Stavanger og 2 i Bergen. Alle våre egne kjøretøy skal være elektriske. Der driver vi, men jobber med en innfasing per i dag. Vi har over 1000 mindre kjøretøy på våre lufthavner. Bussene, som sagt, jobber vi med. Utfordringen vår er disse kjøretøyene, som er veldig tunge og krevende. Der er ikke den teknologiske utviklingen kommet så langt enda at vi klarer at det er modent for innkjøp. Disse bilene også er avhengig av å kunne gå 24-7, 365, avhengig av vær og så videre. Så der tror jeg at der kommer det hybride løsninger, eller andre løsninger som vi jobber tett med markedet for å promotere og få på plass. Så har vi tilbringertjenester, som vi kaller det. Altså, det er alt som er på utsiden her. På innsiden her så jobber vi der. Bare gå en tilbake først, for det kan jeg forløpig også nevne. Altså, vi har vårt, og så har handlere sine utstyr. Vi jobber med å få på plass ladeløsninger som er tilstrekkelig gode nok. Der har elektrifisering skjedd fortere enn vi har klart å holde trinn med, faktisk. Så handlere har begynt å elektrifisere utstyret sitt uten at vi har hatt god nok ladeinfrastruktur på plass. Der er vi litt på her da, men det jobber vi ganske aktivt med å få løfta nå. Spesielt på de 4 største lufthavnene. Så har vi tilbringer, som da innebærer alt av buss, taxi, parkering, bilutleie, kiss and fly, som vi kaller det, altså folk som avleverer og henter folk på lufthavnene. Å få opp andelen av kollektivtrafikk til lufthavnene er et viktig element av det. Men også å få elektrifisert og få til fossilfrie løsninger på de andre, og tilrettelegge for taxi, buss og bilutleie. Spesielt bilutleie er veldig på oss. Vi har ikke noe. Per i dag så har ikke vi tatt noen posisjon når det gjelder hurtiglading. For eksempel, det jobber vi med. Der finner vi ut hvilken posisjon skal vi ta. Vi har, som det ble nevnt tidligere, både fra Vegvesenet og Enova i Nord-Norge, så har vi veldig mange enheter som gjør at det kan være interessant for oss å ta en posisjon kanskje i det markedet. Vi har mye arealer som er tilgjengelige for nettopp hurtiglading og så videre. Er det noe vi har mye av, så er det arealer. Og det kan vi bruke på en fornuftig måte. På Oslo Lufthavn så har vi ca. 700-800 langtidsladere. Eller sakteladere, som man også bruker som terminologi, som jeg kanskje ikke er så glad i. Det er litt sånn negativt. Men totalt sett i Avinor så har vi en 1400 langtidsladere. Foreløpig så har vi ligget med knukket rygg i et par år, som gjør at det har vært veldig lite folk som parkerer på våre lufthavner. Så vi har ikke de beste dataene for å se om det er tilstrekkelig, om vi må utvide, eller om vi må på med hurtiglading, eller hvordan vi skal løse. Der er vi litt om søkende til rett og med data, rett og slett. Ja.
Og så har vi sammen med de norske aktører som LO, NHO Luftfart, Norwegian, SAS og videre sagt at vi skal være fossilfrie innen 2050. Og det ganske hårete i forhold til hvor vi per i dag. Litt som Ingvild var inne på også, så vi på 0,5%, hvor vi da blander inn fossilfritt i eksisterende fuel. Men det gøy å ha store hårete mål. Vi må det, skal vi nå Parisavtalen og de andre målene som vi trenger på. Det blir kostbart å nå disse målene. Jeg skal ikke gå sånn veldig mye inn på disse her, men jeg skal gå mer opp i lufta nå etter hvert. Ja. Jeg skal komme inn om dette her videre. Og så er det opp mot luften da. Hva beveger seg der? Hva skjer innenfor luftfarten? Vi sier at dette her er elektrifiserte fly, er det vi pleier å kalle det. Og da har du enten et rent batterielektrisk, eller et hybridelektrisk, eller en brennselle i flyet, som gjør at du har et elektrifisert fly. Elfly blir litt sånn smalt, så derfor har vi døpt om det. Innenfor utviklingen her sånn, så har vi... Så ja, vi mener at Norge kan være veldig tidlig marked. Vi jobber mye politisk, vi jobber mye med Zero blant annet. Vi jobber med veldig mange aktører for å prøve å tilrettelegge på at Norge kan være et tidlig marked for introduksjon av elektrifiserte fly. Ja. Dette er jo det flyet som også ble vist på den presentasjonen før meg. Vi hadde et fly tidligere som har vært innom verste en tur, men som nå på vei til Bodø på flyfartsmuseet der. Luftfartsmuseet der. Men nå har vi anskaffet et nyttet. Det var det slipp på forrige uke, tror jeg, hvor det ble presentert. Det skal også stilles ut på Zero-konferansen neste uke. Forrige gang så var det vi som drifta det sammen med Norsk Luftsportsforening. Nå har Widerøe og SAS og Norwegian også gått inn på eiersiden og skal promotere det og vise at dette her er faktisk mulig. Dette kommer. Dette har vi stor tro på. Her er vi veldig varme om hjertet. Og så er det veldig mange insentiver som pågår med utvikling av denne type fremkomstmidler. Her er det først og fremst fly jeg har tatt. I tillegg så har man dette man kaller VOTL, altså Vertical Takeoff and Landing, med mer dronemarked, det er noen grensesnitt der sånn, så hvor det også jobbes veldig, veldig, veldig mye, hvor vi også er aktivt inne. Veldig mange av disse initiativene, Airbus er inne, Boeing er inne, noen av dem er allerede skrinlagt fordi det ikke får finansiering, andre får mer finansiering, så her er det veldig mye bevegelse i markedet. Vi har som sagt sett tett på og følger den utviklingen. Videre har som sagt sagt at i 2026 så skal de ha den første helelektriske flyvningen på kortbanenettet i Norge. Det gleder vi oss veldig til. Vi skal ha den infrastrukturen som er nødvendig på plass, har vi sagt. Og så er jeg veldig spent på hva det krever. For per i dag så vet ikke, altså man jobber med drivlinjer på disse flyene, altså man jobber med den elektriske drivlinja, ladeløsninger og behovet og batterier og størrelser og sånn. Det vet vi ikke så veldig mye om. Vi har, de jobber på batteripakker på mellom 500 og 1000 kilowatt. Det er det vi får tilbakemelding på. Og så har du da for eksempel en turnaround-tid på 30 minutter. Så sier du at da må vi kanskje ha 2 megawatts lading da, på skal du klare en 30 minutter på et 1000 kilowatts fly. Det er de forutsetningene vi har satt oss når vi har gått ut og begynt å kartlegge og prate med e-verk og markedet generelt på hvordan vi skal klare å få denne infrastrukturen på plass når den tid kommer. Men når de sier, når videre sier at de skal fly batterielektrisk i 2026, så er ikke det at alle lufthavnene våre må ha
en infrastruktur på plass. Vi må se hvor skal de fly, hvilke ruter de skal, og så vil det komme en suksessiv økning fra 2026 og utover, det som er sagt. Og som vi har tro på. Kortbane i Norge er veldig, veldig unikt. Det er 74% av alle flygningene er kortere enn 300 kilometer. Det gir en fantastisk mulighet for å kunne klare å både være et foregangsland og klare de målene vi har satt oss. Da. Her har du for eksempel Hart. Det er noen svensker som holder til nede i Göteborg. Som jobber da med et 19-seter elektrisk fly. Det 19-seter er veldig sånn interessant, for da er det litt andre krav til antall mennesker oppe i flyet og så videre, som gjør at det segmentet vil nok være veldig aktuelt i første fase. Man har opp til 400 km rekkevidde, er det de jobber med, og så må du ha når du flyr, så må du også kunne sirkle rundt flyplassen i 20 minutter, mener jeg det er. I tillegg til at du må ha en alternate, altså du må kunne dra til en annen flyplass hvis flyplassen er stengt. Så 400 km rekkevidde vil i praksis si 200 km, ish, kanskje 150 til og med. Men allikevel, fra Bodø, som er en hub i dag for videre, så kommer du da ganske rundt, og hvis du flyr inn dit og lader litt, og dit, og dit, og dit, og dit, og dit, så kan du se at rutenett i Norge og hele hvordan man bygger opp luftfarten vil kanskje endres radikalt i forhold til hvordan vi kjenner det per i dag. Der er alle ballene i lufta. Der er vi veldig nysgjerrige på hvordan operatørene tenker og med på hvordan vi skal klare å tilrettelegge for dette. Da. Så det blir forretning i det. Vi har laget sammen med Luftfartstilsynet så har vi laget et forslag til program hvor det er beskrevet en del virkemidler og så videre på hvordan vi skal kunne klare å få elektrifisert luftrommet i Norge. Den ligger tilgjengelig på både våre sider og Luftfartstilsynet. Det vi har sagt, det er sagt at vi skal ta ansvar for å bygge ut den elektriske infrastrukturen til når elektrifiserte fly er klare for kommersiell trafikk. Det vil kreve ganske mye ressurser. Det jeg ikke har nevnt så mye om, men som står helt nederst, er dette her med hydrogen. Det er en veldig, veldig aktuelt at det blir en av energibærerne for luftfarten. Det jobbes mye med det. Det er mange forsknings- og utviklingsprosjekter på det, og det spyttes enormt med milliarder med euro inn i forskning på dette og utvikling. Det er sterke interessenter som har dette høyt på agendaen. Så det er klart, jeg da, som sitter på den elektriske infrastrukturen er litt sånn ok, vi skal elektrifisere både alle fly, og så skal vi ha hydrogen som også er kraftkrevende å produsere og lagre, ikke minst. Hvis vi skal lagre dette på lufthavnen, så krever vi det i tillegg til at vi kanskje skal opprettholde konvensjonelle metoder et par år til. Så vi har de neste ti årene vil være en ganske sånn stor omstilling for oss, og det er ganske mye som kreves. Så vi er avhengig av å få tak i gode samarbeidspartner for å finne de beste løsningene. Og så er det litt sånn oppsummerende. Vi er i Norge, så er vi avhengig av å ha luftfart. Altså det er en del av løsningen, og det er en del av Norge og hvordan vi skal leve. Så mener vi selv at vi er godt posisjonert for å være tidlig ute, og bruke nye teknologier og bærekraftig drivstoff. Så mener vi som sagt selv at vi er en del av løsningen, og ikke en del av problemet. Det var mine 15 minutter.